til han vet jo hvor landet ligger. Han slår om litt her nå. 32,9 sekunder bak Jon Christian Dahl. Trekker ordentlig på nå. Han ikke veldig preget der. Fyker gjennom denne svingen. Ja, god i begge stilarter nå. Han en opplagt gullkandidat både på 15 klassisk og 50 fri. Og kanskje fellestart med skibute under OL. Ja, får vi si det. Tok jo sølv i VM på den øvelsen. Kaster på litt ekstra køl opp bakken der. Og så skal han gjennom den siste svingen. Alt tyder på at han tar sin andre seier på to dager her på Beitostølen. Har ett minutt på seg. Det har Dahl innsett for lenge siden. Ja, helt suveren seier. Det blir det dobbelt på Martin også, slik det gikk for Therese før i dag. Presser på. Det et lite smil vi kan se der. Martin Jonsrud Sundby er distansemannen på Beitostølen denne helgen. Dette ekstremt lovende med tanke på resten av sesongen. Ja, 42,5 sekunder er selvfølgelig utklassing på en 15 kilometer i dette selskapet.